rett bak blåsa til høyre foran. Det der den blir, ja. Den svarte der, ja. Pumpe vannet ut, og så... Og min pump er død nu. Og så ser vi etterpå. Vi tar den bare for tøyer, den. Og så pumper vi vannet ut, og så ser vi. Men nå tar vi pumper ut, og så ja. Ser vi. Ja. Den er... Ja, men da er det greit. Da er det det her vannet. Men sjekk det rommet der, bare for sikkerhets skyld. Så da, vi kan prøve å suge litt. Jeg er takksom at ni finnes, även här i Norge.